Og Nina og Audun, ja. Det vår versle duo, mm-hmm. som spiller litt tradisjonsmusikk fra Gudbrandsdalen. Ispedd litt nyanser og moro. Ok, dere har vært her på Karottspill. Hvordan synes dere om festivalen? Hvordan har festivalen vært? Ja. Veldig, veldig bra, altså. Veldig bra. Dette ja, hva var det du sa så fint her ute i FOA igjen, Nina? Det der med at her det liksom litt sånn tilbakelent, og folk slapper av. Og det liksom ikke så farlig med ting, da. Men allikevel så det jo, går jo alt på skinner, og folk spiller når de skal, og folk klapper når de skal, ikke minst. Det bra. Ja. Så alt i alt, for min del, har Karottspill vært kjempebra. Utrolig positiv og fin opplevelse. Jeg veldig glad i størrelsen på festivalen. Masse rare, flotte, fantastiske konserter. Og god stemning, og yes, akkurat passet. Flaggermusikken har vi blitt en hit, tror jeg. I gamle gode loven og sånn. Kultur. Ja, ja. Nei, veldig fint. Ja, Målselv, altså turen på flåtene og Målselv og sånn, det var helt strålende. Veldig bra konsept. Og okay. Godt fiske. Ja. Thank you.